Hei, Desiree her fra Desirees lappeteknikk. Jeg skal i denne videoen vise deg hva som inne I disse to flotte bøkene. A Quilting Life Monthly Planner og A Quilting Life Planner and Workbook. Det den ene stor og den andre liten. Og I denne vesle så det måned for måned. Det hva du skal gjøre. Du kan lage deg oversikt over hva mønster, linealer og hva tilbehør du har. Hva målene dine hva du vil planlegge, liste og hvor du har ting, inspirasjon og ja. Og da det utover her ser du veldig fint lagt opp. Her kan du skrive opp prosjektene dine, du kan krysse av når de ferdige. Du har på kort tid og lang tid. Og her har du kanskje hva du har lyst til å sy. Så det oversikt over mønster, linealer og tilbehør, og det kan være veldig kjekt å ha. Hvis du har ganske mye utstyr, og så plutselig lurer du på hvor noe så hvis du har skrevet opp navnet på mønster og hvor det ligger, så det lettere å finne det. Spesielt når det gjelder linealer og sånt også, så kan det være kjekt å ha. Ja, og så, og kanskje også hvis du på kviltelagsmøte, og så snakker dere litt om linealer, og så lurer du på, har jeg den linealen? Ja, den har jeg. Ja, og så det oversikt over hvor du har ting. Tips og triks til det. Og hvordan du kan bli mer organisert, og målene for måneden, og ja, det veldig mye kjekt, for deg som liker å skrible og og skrive og ta notater, så det masse kjekt inn I denne her boka. Så det den vesle månedlige planleggeren. Og så finnes det en større site, A Quilting Life Planner and Workbook. Og det hvordan du skal være organisert rett og slett når du syr. Så her god oversikt over alt som I boka. Og I og med at det mye større bok, så det jo mye mer plass til å skrive. Du kan... Ja, her kan du skrive hvor tid du vil ha ting ferdig, om det skal være på kort tid eller lang tid, eller masse, masse, masse tips og triks inni denne her boka. Så, veldig kjekt for deg som liker å sitte og skrive, og ha oversikt over hva du har, og ja. Så, disse to bøkene, de finner du hos Desirees lappeteknikk. På lappeteknikk.no, og du hjertelig velkommen til en hyggelig handel.